3. juli 2011 spilte den her karen siste fotballkampen inntil I dag, da han kom inn etter pause og bidro til 7-1 over Kongsvinger 2. Simen, hvordan var det her? Nei, det var artig å røre seg litt igjen. Føler ikke seg helt komfortabel ennå, men det var veldig artig å få gjort inn av debut nå på et år. Så bare håper det blir bedre etter hvert. Det blir mange timer I styrkerom, antar vi? Alt for mange timer I styrkerom, så godt å være ferdig med det. Spalt fotball igjen. Kom tilbake I mai, vært med på treningene, men følte jeg vel ikke helt fit før nå, det sånn? Nei, det gikk veldig lenge jeg følte jeg har vært nesten helt bra nå, men det siste lille manglet. Så helt bra det ikke ennå, men I hvert fall mye bedre, så for å bare... Fikk være med og sette preg på spillet, synes du vi som kikket på, vet du? Ja, skal ikke skryte meg på det. Jeg føler jeg bidrar så veldig mye, nei, for det var bra laginnsats I dag, men det var I hvert fall artig å komme inn og være litt involvert, hvertfall, og røre banen litt igjen I kamp. 7 skåringer, kjempebra. Nå legger vi 1 bak Eidsvoll. 15 kamper igjen. Det her blir spennende. Ja, her helt åpent det, så det bare for oss å ta en kamp av gangen og ikke rofort noen poeng, så kan det bli artigere.